Og du konkurrerer faktisk med hele verden. Hvordan det mulig på et sånt lite sted? Vel, vi har jo hele tiden vært utsatt for konkurranse. Hvis vi går noen generasjoner tilbake, så startet jo det med fiskeri og småbruk. Og det var jo en kamp for tilværelsen. Og jeg tror nok at det på mange måter at dette med fiskeri som førte ut til fjerne farvann, det har vært med på å påvirke utviklingen på Sunnmøre, og også i vår kommune, slik at folk har hele tiden vært utadvendt. Og det har vi fulgt opp. Og så leste jeg aviser om et kurs som skulle settes i gang i Ulstein for sveisere. Altså meldte meg faktisk på. Har du angret på det etterpå? Ikke i det hele tatt.